Åpningen i dag er nok en milepæl for Norsk Barnemuseum. I dag er nemlig den andre delen av gjenoppbyggingen ferdig. Og litt om historien. I mai i fjor vedtok styret til Museum Stavanger at Norsk Barnemuseum skulle flytte fra Stavanger Kulturhus på Sølvberget opp til ærverdige Stavanger Museum. Et halvt år senere, på tiårsdagen til Norsk Barnemuseum, flyttet museet, og den første delen av gjenoppbyggingen ble åpnet, nemlig utstillingen Det lille barnemuseet mens vi bygger. Som mange sikkert husker, så ble flyttingen markert med et stort, fargerikt tog gjennom byen, og det var en flott feiring som vil bli husket av veldig mange. Nå har det gått nok et halvår, og takket være iherdig innsats fra ansatte ved Museum Stavanger, så er nå andre del av gjenoppbyggingen ferdig, og resultatet er denne fantastiske lekeparken som dere ser her. Etter åpningen i dag, så skal vi jobbe videre mot den tredje og siste delen av gjenoppbyggingen. I dette praktfulle bygget, og målet er at det skal være ferdig i løpet av neste år. Men i dag skal vi ikke tenke så veldig mye på arbeidet som ligger foran oss. I dag skal vi feire denne fantastiske lekeparken som vi er så veldig stolt av. Nå vil jeg gjerne gi ordet videre til Hege Stormark, som er leder og konservator ved Norsk Barnemuseum og Stavanger Skolemuseum. Og
jeg må bare si at det har vært en fantastisk stor hjelp. Og de tok de lekene så lett, så ingenting. Så de er veldig greie å hjelpe oss etterpå. Vi også, har de sagt, vi hjelper oss etterpå med å vise oss regler til disse lekene. Før jeg gir ordet til fylkeskultursjef Jon Gunnar Jonsen, som skal åpne, så vil jeg takke alle som har vært med. Alle informantene som har bidratt med innhold i lekene. Og så vil jeg gjerne få takke Stavanger kommune, blant andre Sigve Fredriksen, Kenneth Elis, Geir Årestad, Egil Beyer, Trond Hjeltnes og mange flere. De har hatt et veldig flott og godt samarbeid med Stavanger kommune. Det meste av det de har gjort kan vi ikke se, dessverre. Det ligger under plenen, for det viste seg å være en mye større jobb enn han hadde trodd, med drenering og litt av hvert. Dette ville vært en byggeplass lenge. Jeg vet ikke om det er noen fra kommunen som er her. De var ikke sikre på at de rakk det. Kenneth Elis har bygd alle apparatene, han som kanskje kommer. Hvis ingen er her, så må vi gi takken senere. Men hvis det er noen her, så har vi en takk til dere. Og så vil jeg takke alle i MUST, Museum Stavanger, som har vært med fra administrasjonen, Eilif Erikstad og Jon Olav Byberg fra teknisk avdeling, Karin Hausberg og Kari Kyte fra biblioteket, Pirs Krokker, Espen Torsten, Ståle Oddland, Mikael Heng, Mai Tove Nyrud. Og ikke minst vertene i MUST, som virkelig har trødd til de siste dagene. Astrid Nygaard Engesland, Ida Charlotte Helland, Kine Oaland, Soltan Marga, Sissel Sollesnes, Hanna Hans Nærsland. Og så takk til Tove Galter som jobber på Barnemuseet og Skolemuseet. Hun vil si noen ord litt senere. Og så Trude Eriksen på Barnemuseet og Skolemuseet. Vil jeg gjerne ha fram. Og komme opp på scenen og ta imot en blomst. Hun har vært prosjektleder for parken. Gratulerer med parken. Jeg synes det er fantastisk godt at dere på Museum Stavanger har klart å få til dette her. Det er å oppfylle sikkert drømmen som mange har. Når jeg har kikket litt på det som vi ser her, så kjenner jeg allerede igjen noen av de tingene som vi lekte med selv. Det så jo aldri så fint ut. Og vi fant jo det vi kunne rundt omkring, og så lagte vi til utstyr og lekeapparater av forskjellig slag. Og så fikk vi hjelp av de som var litt større til regler og sånne ting. Og det er jo sånn leken skal være. Og derfor er det jo kjempeflott at en har fått en del av dette tilbake, og at en da har fått en arena for å skape den type aktiviteter. Det som jeg synes er og som kjekt er at en har fått denne etappen også for Barnemuseet på plass. Som det ble sagt innledningsvis, var jeg så heldig som var med på fødselen til Barnemuseet. Og det var ikke noen lysla kjekt på ringen. Å reise rundt til flere land for oss å se på forskjellige museer, få ideer om hva som man skulle ha av utstyr, gjenstander og så videre. Men ikke minst hva man skulle fylle dette med av innhold. Og en av de store utfordringene det var hvor i all verden skulle man ha dette henne. Og ideene var mange, og vi prøvde ut kommunens tålmodighet for å få både det ene og det andre sted. En fikk endelig en plass på Sølvberget. Det viste seg å bli midlertidig, og nå har han kommet her til.
Og sånn sett så er det jo et museum som har vært i endring, i utvikling, flytting. Og kanskje er det noe av det som er viktig med et museum, og kanskje ikke minst da et barnemuseum, at det ikke skal, om man sier, stivne fast, fryse fast i bestemte former, bestemte steder, men at det skal få lov til å utvikle seg. Fordi leken, det er ikke bare noe man gjør når man er små. Det som jeg synes er viktig, både med barnemuseet og mye annen aktivitet, det er at det er en lekende menneske som skal stimulere til å hente fram nysgjerrigheten, viljen til å ta nye utfordringer, prøve og drite oss litt ut. Det har vi godt av også i hverdagen. Så, sånn sett så håper jeg at barnemuseet aldri blir voksen, aldri går fast, men at det legger spor igjen i oss selv, i byen, i området. Men man har kommet her ikke for å jobbe, man har kommet her for å ta i bruk disse aktivitetene, og da har jeg fått løfte om at Florin og Henrik, de skal være med og hjelpe meg å åpne denne utstillingen. Så hvis dere nå kan komme frem, da, der kommer de, og de vet godt hva de skal gjøre. De skal da sette i gang en lek, som da markerer at Barnemuseet dermed blir offisielt åpnet. Vent med bare på trommevirvlene, så er vi klar til å begynne. Ja! Da er Barnemuseet sin kulturhistoriske samling åpnet. Tusen takk!